Det er mange plasser i Bibelen det står om at Jesus helbreder. Ofte står det at folk flokker seg om han og kommer sine syke. I Matteus 9:35-36 står det: «Og Jesus drog ikring i alle byene og landsbyene. Han lærte i synagogen deres, forkynte evangeliet om riket og lekte all sykdom og alle plager. Da han så folket, tykte han inderlig synd i dem, for de var herja og forkomne, som sauer uten hyrding. Jesus, han lærte, han forkynte evangeliet, og han helbredet. Det er spesielt ei fortelling jeg har lagt ekstra merke til. Den er annerledes enn alle andre. I dem kan vi lese at de selv, eller venner, eller familie kommer til Jesus for å bli helbredet. Og ofte så spør han hva de vil han skal gjøre for deg. Vi skal lese i Lukas 13, fra vers 10 og utover. En sabbat holdt han på med å lære folket en av synagogene. Og se, det var en kvinne der som hadde hatt en vannmaktsånd i 18 år. Hun var tvikrokt og kunne ikke rette seg opp. Da Jesus så henne, kallet han henne til seg og sa til henne: «Kvinne, du er løst fra vannmakta di.» Han la hendene på henne, og straks rettet seg opp og lovet Gud. Det var nok mange som hadde sett den dama her. De hadde sett hvor rar hun var, hvor annerledes. De hadde sett på alt hun ikke fikk det. De hadde sett ned på henne. Men Jesus, han så ikke på henne sånn. Vi mennesker, vi kan ofte se på utsjådnaden. Men Jesus, han så til hjertet. Og han var inderlig glad i henne. Derfor kallet han henne til seg. Han visste hva hun trengte. Og den dame her, hun gjorde ikke noe annet enn å følge det Jesus sa. Hun kom til han, og hun ble helbredet. Synes det er så fint å lese at det står at straks etter han har lagt hendene på henne, så rettet hun seg opp og æret Gud. Hun ga Gud all ære. Det er noe som vi også kan tenke på i hverdagen vår. At vi kan gi Gud ære. I dag så går ikke Jesus rundt på jorda og helbreder sånn som han gjorde før. Men det betyr ikke at det ikke skjer i dag. Folk, vi er ikke forandret så mye siden Jesu tid. Noen er frimodige og frempå, andre er beskjedne. Noen er full av livsgnist, mens andre kanskje har gitt opp. Da er det fint å tenke på at for å komme til Jesus, så trenger vi ikke å etterligne noen andre, være noen andre. For Jesus, han vil ha oss sånn som vi er, med den bagasjen vi har og det vi tenker på. Av og til kan vi kanskje føle at hjertet er ødelagt, at det er full av synd, at vi ikke vet hva vi kan gjøre med det. Men du er ikke den første som er kjent til sånn. I Salme 51:12 kan vi lese: «Gud, skap i meg et rent hjerte, og gi meg en ny og stødig ånd.» Det er bønnen vi kan be, og vi kan be den mange ganger. Det står at Jesus, han kaller deg ved navnet ditt. Han vil at du skal komme til han, og han vil helbrede deg. Og du trenger bare å følge det Jesus sier, sånn som dama gjorde. Hvis hun ikke hadde kommet til Jesus, så hadde hun ikke blitt helbredet. Hvis vi ikke kommer til Jesus, så kan ikke han helbrede oss. Det kan være en bønn vi kan ta med oss. Gud, skap i meg et rent hjerte, og gi meg en ny og stødig ånd. Vi preikast.